Hei, mitt navn Snorre Stuen og ansatt ved NMBU Veterinæreskolen. Vi har i disse dager mange utfordringer i møte med naturen, ikke bare med koronavirus. Og noe gjentar seg hvert år. I dag skal jeg si noe om flått og de utfordringene den kan gi oss. Flåttsesongen er allerede startet. Ute i naturen så venter kanskje milliarder av flått på et vertsdyr for å suge blod. I tillegg kommer trekkfugl med millioner av flått i landet hvert år. Flått påvises på Østlandet og i Nord-Norge, og er i det hele tatt noen områder som er fritt for flått her i landet. Flåtten kan forårsake allergi, anemi, lammelser og ikke minst infeksjoner. Det er minst 12-15 smittestoff som er påvist hos flått så langt her i Norge. Og noen av dem er kjent, sånn som andoplasme, babesia, borrelia og TB-virus, mens de andre er lite utforska. Det er også flere flåttarter her i Norge, og den mest vanlige er da skogflåtten, det er den som er aktuell som smittespredes nå for tida. Klimaendringer vil gjøre det varmere og fuktigere her i landet. Dette medfører at flåttsesongen vil kunne øke, og allerede nå så er flåtten kan være aktiv hele året i enkelte plasser. I tillegg så vil klimaendringer gjøre at andre flått kommer med nye smittestoff. Og ikke bare flåttarter som venter på deg i terrenget, men også flåttarter som jakter på deg, såkalte jaktflått. For å hindre flåttbitt bør en bruke flåttmidler beregnet på henholdsvis klær og hud, gå med lange lyse bukser, samt unngå steder med høyt gress og kratt. I tillegg bør en fjerne flåtten på kroppen så raskt som mulig for å hindre smitteoverføring. Det finnes en vaksine mot TBE-virus, men foreløpig ingen vaksine tilgjengelig på mennesker mot de andre smittestoffene, og heller ingen direkte vaksine mot flåtten. Dersom en vil minske bestanden av flått i et område, bør en redusere fuktigheten nær bakken, samt redusere tilgangen på potensielle vertsdyr i området. Vi må være forberedt på å ta imot mer flått, mer smittestoff, både nå og i framtida. Så vær beredt. Takk for meg.